Bjørkje og vinene har gjort av å fære ut for gjennom båte som de har funnet av strandene. Og til atla ikke framanundan at avgjøre hver de færa, tog til nekv stuttligere at færast som best blir til. Mummi mamma, vi atla kunne komme attor. Sjølvante. Alt er ikke nei til henne utfer. Her vi ikke så lite av. Nei, men kostene. Vi må kunne kjenta på all her vi kommer. Det er grøya vid. Men til nek hona ler om videre høyt og kunne få om kaffe og pannekøker. Ja, men dette er en eventyraffär, mummi mamma. De har bare pakket det mest ned, Torvelia. Skånde dere nå? Mummi! Hej, snart ska det da! Hej, au, au! Oj, au, au, au! Du kunde dotter nior. Nej, det är känse. Du skulle ganska bättre efter därs. Det är inte bänken. Kommer snart till vi och om. Nei, han er ikke tog. Han sitter vid nøsene nere i tekningen og tjasar. Helt spännande att vi skulle ut och cykla en rätt och säckbåte. Hej, mor, ska vi köra stan nu? Tøy rødjest 8-4, mummi. Ja, hatt og vær som. Ska vi ta allt hattar vi? Ja, tog verre. Mamma tun held vi skulle være vel utgjørd. Ja, men mummi, hver færa vid grundene? Vi tar vi till här, mom, pappa. Nei, ikke enn. Emil! Har du funnet noe skjold som blomster i det? Nei, jeg holdt i langt her vi hette i saunen. Simmer flyta dit. Bare til båten om. Så har han ikke spurt etter båten enn. Nei. Men hvor i alt dette trastle om de bare skulle ha en tur i en liten båte? Atjerjobb! Jeg vil ikke bare en atjerjobb! Atle på døtje! Atjerjobb! Atle på døtje! Fotla fer fram! Mummisøn ikke kommet? Nei. Jeg vil synge over det over ham. Hver helst du vil færa? Jeg vet jeg ikke enn. Jeg vil helst ikke færa så lengt. Oi, ikke. Nei, du vil ikke vel svimja. Og skulle batre koppet nokkur, så vil bare strøya meg. Og her som vekk noen ønsken vante. Alle mann som bor. Mummi mamma, lutla mui, mumrikor, snorska titta. Kom Emil, du sykla vidt. Skal hemlen øyne vi? Mummi pappi sier vi kunne legge et eller oppbyggt der og her finner jeg kanskje noe skjold som blomster. Skånda noen båsen av det. Bateren fotler. Her er sånn plass til tøyen. Kom nu. Men om jeg kommer vi frem helst av takka. Fattelig ikke vi kunne være nekk som vi vilja. Ja. Ein slipper som 8 på jeg trettelt stem om, pappa. Jo, nu slatta sjøvnen. Kanskje det er for... Ræveskutter, nu færa vi mummi, pappa. Nu færa vi snart det. Att leva mer mamma och pappa. Så att jag berättar mamma just när jag tittar bortor. Det var fritt av der. Der du svenker starta pannekøkra køksborn og... Tack för det.
Det var nu spettla, snart ikke kom vi. Snott er en rett ræveskutte til det han er. Han dår ikke vel å svimja, I halte han etter og nekv. Dette løyve mummi mamma. Lika lågn. Skal jeg rekva mummi pappa? Gje bara det. Kanskje kan mumrik hjelpa der. Sjálvande. Kunne du ikke rekva som det kjoltere? Jeg rekva så kjøtt som kan. Nu så, vi først klokken 20 steg. Teive der, det gonger bare sin sagt. Var det tid mun ikke leitrelle så... Her må være herre streimer. Vi heter lefa I aldri I evnen nekra nutja planter. Du kan spela tveita en huk fyrir bor, og så kan du sauna sjågras I stegen himmel. Vi må vevna det låt kjemikjøtt. Men enku sjåmar og gynnsyn borster I blika lågn. Her er en öts mummi pappa. Hun er alt og lydel. Ikke til mun. Hygg, jeg rekva ikke, men vi sykla korsene. Nu låter han atter. Hygg, det flotte øtjene. Her er òsne fralukst det alle kjæt. I vet jo på her òsne nekva skjold som har planter. Her er ikke òsne nekva skjold som dyr. Jeg bygger en komfyr av grøt og kjører kaffe og pannekøker, og så må okra til å hjelpe meg å finne pinnebrenne. Jeg svimmer I land til teimne, mummi pappa. Hopp, Her er nekva hentil loter. Jeg helt har vært så utanhant ikke at jeg var sintra før jo vi. Må nu vid være de fyrste og hes I øytene. Takk skulle ditt hava. mangler det nok anna? Nei, det er fullt. Jeg kanskje skulle vi rannsaka øtjene. Hatta var godt husgått, mummi. Kjem du vis når skal det da? Nei, jeg er her og hjelper mummi, mamma. Her er du pinnabrenn til et helt Johansuggeball. Nei, som er det nekve. Jeg halte satt å si at dette er en øynot. Ja, jeg også så vi. Jeg har gått kjør ånga seg enn. Men det har vi. Hva er det du sa? Han var mye større. Hva mener du er mye og ståler? Nekka som er. Hvordan så han ut? Til ringte Sia. Men satt Sia så lukte han sintra en spøkelse. Sjálva det lutla boi, det sier seg sjálft at det var spøkelse. Tror du meg ikke du en tjukkeballe? Ja, det gjør jeg. Jeg trykker at du har sækvorst. Trutje saperer og tjej safeng. Ser du hoverst? Hatta må være... Aha! Heppe har vi funnet hese øytene. Her uier det kjalt som blomstron og planton. Hva er det hatta? Min sann, her heter det ikke barometer. Det viser regn og vind. Det må være jævleie.
se mer tid öja detta barometer. Säg nu vad du vill och tjävest att trycka blomsterna nyår. Jeg halte at Lutla Myman har sett en hattifna. En hadde fnatt. Det har slært spøtelsson. Det er lujtja spøtje sånne sinter, men det er helt meina leser. Borstor, ja! Hej, onkel ropar neja råp. Till jag är som himlen. Ja, för borstor vi tycka och lät mig vera. Hade knattar ner. At det er himmelen. Hjälp mig nyår! Hvor sier du finnes øy og jeg hadde fnattanar? Det var inte som omrikor. Det dunkar bara där stalpan. Det her kunne ikke øsa som så lujte. Det pickar ganska ösna sitter vid ett barometer. Så hilde det kanskje at du atle tega barometri og røyma vittu. Gammal omrikor gröjt av mig från att jag inte vill häva där och byta barometer. Hvordan får vi det så borster? Skulde det kunde inte i nyår. Vi må gjøre okkurs, onkel. Jeg må hoksa meg om. Skulde det kunde inte dö. Høy mi himmel, hadde fnattanar høyre og suttja sere ytla, men det var gåan følelsans, røyn av vika stolpan atro fram i smav og rikkon. Var det så nice? Nei, kværare. Nu føler det å gjøre ristest. Det er først altså så smått borster fra stolpan. Ja, inte dö. Heldur du at han visste noe om onkel? Himmel! Hente nega himmel? Jag ser otacksamma små bøystene. Inte att jag alla före barometer. Lær heldur vera himmel. Fui, det virkar inte. Gosse veist du at det ikke virkar? Väckrer att de fackrast med en barometer visar regn och vind. Jag här. Jag får så goda pannekakor i ötnar i ötje. Det kan du tacka Mumimamma för. Mumipapir øysene raskere letja alt så vel til rattes. Barometer ständer 00 till alla laxar som det kan. Er du så ildbevor? Ja, och realt öppna väver om barometer alltså visste rätt. Men också där himmel om det nu korsne visar rätt. Nå, så är det där ute i sjönaren. Hatta ser ikke sørst høttande ut. Kom helt så heim med veljer. Det nå vet inte. Vi kan gå borster helt ikke mummi pappa. Självande navid heim. Men det er borte fra heim langt, og vi tar ikke kanna øytna hinne med en enn. Og her man vil alt mulig spennende her. Jag vill ästa bara söka fler hatter fnattar. Ta sig med sig små och stitcheli chiktene. Men jag hade vi skulle färre heim. Vad är det du, Mumimamma? Du er skipare, vinner min. Ja, lär mig huxa mig om. Vid vid verande. Atla nottena, Det är också. Nu må vi få tjalti upp årenda för att räkna. tjalta. Mumimamma var så framsutsen ösne att packa tjalti ner.
Hon reis nog som allt. Ja, men allra fyrst må vi heldur rutla seglet saman og dreia baten upp på land. Så, nu stendur han. Vånande vera bråten ikkje så større at de røkka hardt her nyan. Nu må vi kvika okken og få tjalti opp tid. Takst du av meg var himmel? Nei, syk du bare kvult denne løten. Hatta var streve! Men ta du hever kvulte, men så fyrir godt skilt til å binda baten og jeg tre her ivre. Her vi sjå lyt av. Det skal jeg! Vi fer i gang. Den dæver! Hese blomstrene vi aldri ser før. Oi. Hetta må være sera kjølsamt. Ommelgård! Hvordan ser det ut? Nu kommer regnet som tjukka gråa gardiner. Kom arme vi i jakkenen. Boja, Hvor det? det er så spennende. Det er størfinja stand og egla i havet, ta han brinja sitt la over. Jeg kjenner meg helt sælan. Heldur du ikke eisen til, ja? Jo, men de har bedre ikke være båter. Natt er du. Hva må nette fnattene gjøre nå? Tar boi etter til tåran for å genga. Tåran? Hatt i fnattar være lettiske ta i tåran gonger. Elektrisker? Nu regner da. Det regner. Kjøtt man for å slå i. Du dvater, mommy. Takk skal det være. Det er ikke bensin. Jeg skal ansa vel etter dørs når skal det da. Jeg halte at tåran slå nyer. Ja, man ikke det. Det var ikke et av som skal det da. Hvor er som font i av gjørst i det? Ta folk er jo en i øyt, rukant i Øtnarvekre, som Mumifamiljen, så er bare alt å gjøre. Boja til Øtnarvekre er det av. Men om det nu verur havflå og båt som skulle til havs, hvert er så å gjøre.
vanlig och så stuttlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi har då i det. Och Mumi, nu dämmer lien kött natten när tja Mumi. Att sova och bära i dalen och här tja Mumi. Tog natten bäst till att sova oj, men drömman tar hava omgant och fröj tja Mumi. Nu sövan Leo så stuttlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morgon